Den ene pedalen er kanskje mer morsom, men den andre er livsviktig. La oss kontrollere bilens bremser, så kjører du sikrere. Er det noe som må byttes, så bruker vi selvsagt kvalitetsdeler fra Bosch. Du er like velkommen, uansett hvilket merke du kjører. Bosch Car Service. For everything your car needs.